tekniske problemer, så har vi det fantastisk sammen, og det synes jeg utrolig, utrolig fint. Dette er jo en siste konsert på turnéen, så vil jeg bare si at det er fantastisk det er her med dere da. Så vi kunne ikke ha avsluttet en bedre plass enn Spektrum. Så takk til alle dere som har kommet. Dere har laget en helt energisk stemning, eller burde jeg si elektrisk stemning. Vi har en til låt vi har lyst til å synge for dere. Men jeg vet ikke, Martinus, husker du hvordan den der elektrisk går? Men om jeg husker hvordan den elektrisk går? Nei, jeg gjør ikke det. Ok, kan vi øve litt sammen med dere? Ok, følg med da. Du er en gang til, kom igjen, få høre nå. Fantastisk! Er hun på tre? La oss alle sammen høre nå! Kom igjen!
tusen takk for oss.